fredag, og vi har V65-spill fra Jarlsberg Travbanen, og vi har tre spalter til omgangen fra deg, Jørgen. Vi begynner i den andre avdelingen, hvor du mener at vi kan spille Riveturbo alene etter to seire. Ja, det synes jeg, for han var såpass overbevisende sist Riveturbo. Dette jo en hest som har dundret og gårde stort sett hver eneste gang, og av og til så har han stoppet litt, men sist så holdt han farta. Ja, på en imponerende måte. Han jo 80 meter foran de andre her i Riveturbo. Det gikk 27 fart hele veien, og han legger litt grann av til slutt, men de andre jo ikke i nærheten av han faktisk. Nå det autostart for første gang. Det jo selvfølgelig et lite spørsmålstegn, men slik jeg har forstått det, så kommer han til å kjøre en startpunktprøve før innleveringen til V65-spillet, og det blir viktig å følge med på hvordan han oppfører seg der. Så går det feilfritt, så tror jeg rett og slett han bare dundrer unna, sånn som han gjorde sist å vinne løper i Viturbo, men lite opps på denne startvognprøva. Mm, og hvis vi ikke liker den, så kan vi kanskje gå til den fjerde avdelingen og spille New Orlando Star. Er det en også den vunnet sine to siste? Ja, kommet inn i regi Marius Høytomt og Eirik nå, og første gang ut var jo rett og slett veldig imponerende. Sist så sto han i andre sporet bak bilen, og som vi ser her så... Ja, det blir en galopp for Orlando Star. Han har jo galoppert mye tidligere i karrieren nå, og han taper et lass med meter, men Eirik Høytomt, han bare kjørte fram etterpå, og han vinner jo sprett lett. Riktig nok, ikke det hardeste laget imot her for Orlando Star, men han gjør det på en veldig fin måte, og dette er en sterk og god sak, altså som jeg forventer meg mye av i fremtiden. Marius, han har gjort en strålende jobb med Orlando Star. Nå er det bakspor, det tror jeg er en kjempestor fordel for hesten, og han møter riktig nok gode hester, så det er ikke sånn dekket at han bare vinner løpet, men han viste sist litt hva som bor inn, og går det feilfritt, så tror jeg på topp mulighet. To mulige bankere der, og så skal vi se litt opp for nummer 11, Photo Fighter, i finalen, fjorårets kriterie treer. Hvordan ser du på oppgaven? Ja, at en bedrøvelig sesong, Photo Fighter. Han har vært mye dårlig spor og dårlig tempo underveis. Her tredje sist på Jarlsberg, da ble det tempo i løpet, og han sto i spor 12 den gangen, kom lengst ut i banen her sammen med Bjørn Duåstad, og avslutningen til Photo Fighter, den var bra den. Han pleier jo å ha gode avslutninger å by på Photo Fighter, men det har jo vært bedrøvelige spor hver eneste gang i år, og sist så ble det dårlig tempo underveis også, så det har vært mye skjær i sjøen så langt for Photo Fighter. Jeg håper på litt tempo i det løpet her. Jeg synes det er vidåpent, og jeg har litt feeling for at han kommer til å dukke opp snart, Photo Fighter. Det er selvfølgelig et langskudd, men snart så sitter han der, og nå er han litt spilt, så da tror jeg vi må ta med Photo Fighter. Det gjør vi da. Vi har en herlig fredagskveld som venter på Jarlsberg med et V4-spill som starter klokken 18.10, mens V65 som vanlig klokken 18.55.